Du skulle vært på vei til fotballkamp. Du skulle møtt kompisgjengen på hjørnet og gått i retning flomlysene. Du skulle sitte av spenning. Kunne dette være året? 11 mann, tusener av stemmer. Fellesskapet som binder en by sammen. Men enn så lenge er lysene slukka. Vi vet ikke når disse kampene spilles. Bare at de skal spilles. I mellomtiden går vi sammen i en viktigere kamp. En kamp hele samfunnet er deltaker i. Og vi i fotballen går sammen med dere. Ta vare på hverandre. Vi gleder oss til å få dere tilbake på våre arenaer. For det er her vi hører hjemme. God påske!